vai fra hotell og ned på stranden. Som sagt så jo den plassen her en yndet surfeplass. Ja, her kommer havet innover land. Og uten å ha noe som helst greie på surfebølger, så regner jeg med at kanskje på enda bedre dager enn det her, så er det sikkert en drømmeplass for surfere. Jeg tipper vannet ligger på 34 grader. Nei, i hvert fall over 30 grader, det helt sikkert. Litt mørke skyer, men det er godt og varmt, og sola steiker, og vannet er varmt, og blåser litt i gang, ikke nevneverdig mye. Nå som henger til tørk, her må det vel henge i noen timer, skal det bli tørt. Nå er det vel bare å bli værende her. Kom inn her i går, blir værende her i dag, så får vi se om jeg kanskje blir her i morgen, eller om jeg kjører inn til San Jose i morgen. Mulig jeg blir her en dag til. Og da er i hvert fall klærne tørre. Ikke så mye som har så mye å melde og sånn sett. Som kanskje noen har fått med seg, så gjorde jeg noen oppdateringer på bloggen for noen dager siden. Og når jeg tenker på oppdateringer, så tenker jeg på rett og slett endringer av design på bloggen. Jeg håper og tror at den kanskje skal bli litt mer oversiktlig og grei å navigere i. Kjører fortsatt samme opplegg med kategorier etc. etc. Jeg angrer litt på at jeg begynte med disse kategoriene på den måten som jeg gjorde, men det tar litt for lang tid å endre på det nå, så det gidder jeg ikke. Vil jeg gjøre det senere når jeg kommer hjem og har bedre tid, men nå er det i hvert fall månedskategoriene for reisen flyttet opp. Så det er noe av det første du ser under de 10 siste innleggene.
Og I tillegg så liksom kategorimappa større og... Jeg tenkte jeg skulle begynne litt. Større og litt enklere å se enn det det var tidligere. Fargene ble også litt endret. Før så var det jo mer eller mindre svart bakgrunn og hvit skrift. Mens nå det da svart skrift mot hvit bakgrunn. Så forhåpentligvis så gjør det litt mer lesbart. I tillegg så vil det I dag bli publisert en liten notis om et nytt kart på siden, hvor man mye mer detaljert enn tidligere kan se hvor man har kjørt. Jeg ser det noen få dager som kanskje ikke helt med, men stort sett så er alle strekene der, alle sporene fra turen med. Så det, I prinsippet så det sånn at man finner kartet enten på forsiden eller I innlegget. Det ikke alle innlegg som har kart, men I hvert fall de av innleggene som har kart. Så kan man da klikke på kartet, så åpner det seg et nytt bilde. Det et Google Map. Og der kan man da zoome ut og inn, eller zoome opp jo først og fremst det som interessant. Så kan man mye mer detaljert se turen. Jeg har testet det og ser at det følger ikke veien 100%. Men det I hvert fall 80-90% tror jeg, og da det godt nok. Så det var to ting som har skjedd med bloggen de siste dagene. Så får vi jo se nå når Nina kommer da. Da skal vi jo reise sammen og gjøre ting sammen, og det litt annerledes enn å reise alene. Så da kan det hende at det med å sette sammen videoer og lage tekst til bloggen kanskje ikke blir hatt fullt så mye fokus på det, for det at jeg har gjerne brukt noen timer på, nei, ikke timer, det kanskje feil å si, men jeg har i hvert fall brukt litt tid på det når jeg kommer på hotellet om kvelden. Ikke fordi at jeg absolutt må oppdatere den bloggen, men rett og slett fordi at jeg har ikke så hysterisk mye annet å finne på. Jeg liksom har vært fått meg en dusj og gått ut og spist litt og gått tilbake på rommet igjen, så det ikke så mye annet å gjøre enn å se på TV og jobbe litt med bloggen. Nå skal man gjerne være litt sosial I tillegg, så da får vi se. Men jeg har noen rutiner for hvordan jeg gjør dette her med filmer, for eksempel. Sånn at I prinsippet så tar ikke det så fryktelig lang tid. Og dermed så tror jeg skal kunne klare å gjennomføre det I fremtiden også. Så får jeg bare håpe at Panama og Colombia og Ecuador og de andre sydlige landene I Sør-Amerika har tilsvarende gode wifi som det vi har hatt hittil på turen. Wifi har egentlig vært... Det har vært bra hele veien. Ikke noe å si noe på. Ikke verdens beste, men det funker. Mange ganger så det sånn at jeg setter filmen til oppladning om kvelden, og så han faktisk ikke ferdig oppladet før neste morgen. Men det jo greit nok det. Det trenger ikke noe raskere enn det. Og så lenge jeg bruker Chrome som... Til å laste opp så funker det mye bedre enn Explorer, for Explorer det sånn at hvis du får et brudd I opplastningen, så må du laste det på nytt igjen. Og han skjønner ikke engang at det blitt gjort tidligere, sånn at det går fort å laste opp de samme prosentene som det man gjorde første gangen. Men når vi bruker Chrome så det et luksusproblem, mot det. Det ikke noe problem. Skulle du få et brudd, så bare poenget å ikke
stoppa nettleseren, bara ha nettleseren oppe. Så går han videre. Jeg har til og med vært på et hotell hvor jeg ikke ble ferdig med å laste opp. Så bare lukket jeg igjen lokket på PC-en. Og han gikk sikkert i dvale og alle de tingene der, men når jeg da åpnet PC-en igjen, så var internetsiden fortsatt oppe. Og når jeg da koblet på YouTube igjen, så bare fortsatte webbrowseren å laste opp ifra der han slapp. Jeg må si, jeg tar vel igjen noen få prosenter, men funker veldig greit i hvert fall. Så har vi vært også 5,5 måneder på veien. Hva er det så det også faktisk? Den 13. så har jeg vært 6 måneder på veien. 6 måneder vekk fra familie. 6 måneder uten å jobbe. 6 måneder med mer eller mindre hotellliv. Hvor dette for eksempel ikke er en uvanlig hverdag. Lese en god bok. Deep Lie, for med øyeblikket. Stuart Woods. Til og med begynte å lese engelske bøker. Jeg hadde jo med meg Bibelen. Jeg hadde med meg en norsk Bibel som jeg skulle lese. Og den begynte jeg på et par ganger. Men det ble så fryktelig kjedelig at den la jeg fra meg på, jeg holdt på å si, et horehus oppe i Santa Ana i Guatemala. Da gadd jeg ikke å dra videre på den. La jeg fra meg noen andre ting der oppe også som jeg ikke gadd å dra videre på, men Bibelen ble i hvert fall lagt igjen. En del av hotellene man bor på har et bord hvor hotellgjestene legger fra seg bøkene sine. Og dermed så er det mulig å få seg en ny bok når du kommer på et nytt hotell som noen andre har lagt igjen. Jeg har funnet norske bøker og svenske bøker og danske bøker. Og nå tok jeg med en engelsk bok. Jeg har ikke funnet en norsk-spansk ordbok. Jeg har funnet spansk-nederlandsk. Men ikke norsk-spansk. Så vi får se om Nina har med seg en sånn bok på turen. Ba hun i hvert fall ta med seg hvis hun fant. Så får vi se. Det å reise i sånne land som det her og ikke kunne spansk, det funker egentlig helt greit det jo også. Det er ikke noe krise om du ikke kan spansk. Det er klart at det er en fordel å kunne spansk, men det er ikke et must. Jeg har nå vært i spansktalende land i, jeg vet ikke, august, september, oktober. Jeg har vært i spansktalende land i 3 måneder i hvert fall, og det har funket helt greit. Selv grensepasseringer som jeg anser som det vanskeligste, fordi at der har du myndigheter som du må forholde deg til, og du har papirer som skal fylles ut, etc. etc. Selv det går greit. Så men vi får se når Nina kommer. Kanskje vi tar oss tid til å stoppe et eller annet sted og bli der i noen dager eller uker, holdt jeg på å si, og prøve å lære språket. Jeg har sagt som så at hvis jeg bare hadde kunnet 50 ord, da hadde jeg vært veldig fornøyd. La oss si en plass mellom 50 og 100 ord, da. Jeg har ikke et mål av meg å lære meg å snakke spansk, men hvis jeg kan nok
ord til å gjøre meg forstått, da jeg happy. Jeg snakker ikke engang engelsk på nivå med de fleste andre, men kommer meg videre likevel. Så jeg ikke så veldig bekymret.